jag tänkte att det är min plats. Här sitter också. Jag har gitarr och sånt. Jo, det skulle jag. Jag har en plast. Jag har. Du ser inte all brösten där kanske. Nötterna vill jag. Ah, det är sådana. Det är så tjukt. Det var fejt för folk. Sådana var det. Ja, vi kan väl se hur jag väntar på Emil. Det var det står snacka in här, vet du. Har du tagit upp hela tiden? Ja, hela seansen alltså. Konstant. Då väntar på Emil. Han har 3 timmar på att checka. Det är sånt TV-team att det är alltså som är Xbox Halo på något sätt. Ja. Så har du för dålig utstyr, Benke. Tog inte ledningen. Ja, det är dumt. Du stryker ledningen inne. Bara. Men du exlerar kameran. Hva som har kjøpt alt det godt det her da? Takk, hvem er det? Er det noe gøy alle gode det her da? Er det deg det her da? Egentlig kunne du bare, du kunne bare gått inn og synge din sånn du mener det skal være. Ja, jeg har pianoen her og melodien. Det er ikke bedre å synge din da. Nei. Jeg klarer det piano, det her bokstaven i rød og greier. Det er sånn piano. Du kunne ikke stoppe den i veien. Stopper den litt før? Nei, jeg har ikke noe som står der. Det... Høres veldig bra ut der, altså. Ikke komme inn mer Sorry. Ja.
kjempebra. Vi bare tuller. Ja, nå må vi følge seg, gutter. Det klarer aldri å være særlig å se, da. Men hva, hva tenker vi nå? Skal vi gå videre med... Vi kan alltid gjøre oss selv godt tilbake. Men jeg tenker, jeg vil gjerne spille en begynnelse en gang til, jeg. Ja. Intro? Mhm. Og så... Ja, er det noe annet som snakker også? Den oppbyggingen. Ja, den siste... Du sa holdt det som en gammel mann. Nei, jeg synes at den, hele den der oppbyggingen, jeg vet at du... Den gangen når du sang inn, eller når du synger inn hjemme, ja. Så har du hatt den der feelingen på det. Jeg kan, jeg kan vise deg hva jeg mener. Ja. Og det... Tenk på den der... Da, da, di, da, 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 di, da, da, da. Ja, altså, du hadde mye sånn... Før da, så hadde du en sånn der flytende, sånn der fin overgang til alle tingene du sang der. Ja. Men nå sist så hadde du liksom... ja, ja, liksom rett ja, frem da. Ja, ja. Sånn. Litt sånn staccato. Ja. Hvis du gjør det litt mer sånn... Jeg må prøve å spille en slutten igjen nå, bare... Ja, ja. Hvorfor du gjør det? Ja. Hvor gjør det? Eller hvor du vil, jeg vet ikke hva vi skal vinne. Slutt da, Nei, det samme hvor vi begynner. Vi kan godt ta begynnelsen av slutten, da. Du må bestemme deg. Ja, da fikk vi tatt begge to på link. Begynnelsen av slutten. Men da sitter du og begynner på teksten, ikke sant? Jeg skjønner hva du mener, jeg vet, jeg skjønner godt hva du mener. Jeg skjønner hva du mener. Flyt min, liksom. Det var komplikert, ja, så veldig... Hvis du spiller det en gang her nå, så kan du ta... Det vel fra... Her, tror jeg. Ja, jeg synes egentlig det, da. Jeg skal se... Nå er det som en sjef, da. Nå, men ikke du trommer, du setter deg bak. Du jo kan. Ja, da vil jeg prøve å fasa den her. Ja. Så kraftig altså, men vi prøver. Hva spiller vi fra den instrumentalen? Ja, ja det blir derfra. Thank you.
Det føles bedre, ja. Da kan du høre på for å høre hvor jævlig det ja, banan, jo, du kan jo prøve banantrikset. Jeg vet ikke hva.